Jeg skal snakke om en annen type kommunikasjon mellom landets kunnskapsminister og elever i norske privatskoler. Om lag 3% av norske barn i grunnskolealder går i dag i private skoler. Her finner vi barn med like mangfoldig bakgrunn som de som går i den offentlige skolen. Men skal man tro kunnskapsminister Kristin Halvorsen, så er dette unger som vokser opp uten sosiale antenner, uten empati, og som lever sine isolerte liv nærmest på utsida av samfunnet. Ja, så full av forakt er kunnskapsministeren for foreldre og barn som velger noe annet enn den offentlige skolen, at hun frist påstår at oppslutningen om Rosetoget i fjor ville vært en annen om vi hadde hatt flere private skoler. Dermed insinuerer kunnskapsministeren at det sosiale fellesskapet svekkes og trues av private skoler, og at privatskoleelever er en trussel mot den norske fellesskapsfølelsen. Privatskoler er kort og godt en trussel mot den offentlige skolen også, ifølge SVs tidligere leder. Det er en kjent sak at statsministerens foreldre tilhører det lille mindretallet som valgte noe annet enn den offentlige skolen, og at statsministeren selv har vært elev på en steinerskole her i byen. Og da er mitt spørsmål til statsministeren, kjenner han seg overhodet igjen i det trusselbildet av privatskolene som Kristin Halvorsen, landets kunnskapsminister, har tegnet? Og hva tenker statsministeren om at kunnskapsministeren har stemplet han som privatskoleelev, som mindre empatisk, mindre sosialt opptatt, og som en fare for samfunnsfellesskapet? Statsminister Stoltenberg. Det var et interessant spørsmål. For det første så vet jeg at Kristin Halvorsen er veldig opptatt av å understreke at det er ikke det hun mener. Hun mener selvsagt ikke at hvis man har gått på en skole som ikke er offentlig, eller gått på en privat skole, at man ikke kan for eksempel engasjere seg i samfunnet eller vise empati. Og jeg tror nok at hun noen ganger har ment at jeg har manglet empati i det hun har tatt opp, men det tror jeg ikke hun mener skyldes Steinerskolen. Det tror jeg hun mener mer skyldes LO-skolen eller Sørmarka eller noe annet. Så ja, det er en annen sak. Men det avgjørende er følgende. Det er at fra Arbeiderpartiets side og fra regjeringens side så har vi alltid vært opptatt av følgende fundamentale skille. Det er forskjell på det å ha steinerskoler, Montessori-skoler eller andre skoler som et supplement til en offentlig fellesskole. Selv i Einar Gerhardsens tid så tillot man den type private supplementer. Det er bra. Det vi har advart mot, det er en omfattende privatisering av skolen og kommersialisering av skolen. Det har vi sett i andre land. Vi har sett at det lett fører til større sosiale forskjeller. Noen elever, noen grupper tiltrekkes til noen skoler, andre til andre, og vi får ikke minst større problemer med integrering, inkludering. Og det er den omfattende privatiseringen av vår offentlige fellesskole som er noe helt annet enn å fortsatt akseptere det som et supplement som vi har hatt i alle år, som både Kristin Halvorsen og jeg advarer mot, og som var en viktig årsak til at vi endret privatskoleloven etter at vi vant valget i 2005, og gjorde det sammen med Kristelig Folkeparti, slik at vi nettopp bevarte mangfoldet i forhold til pedagogiske religiøse alternativer, men satte en stopper for kommersialisering og privatisering av skolen. For øvrig er Steinerskolen en utmerket skole, som jeg har mye å takke for. Aspaker til oppfølging. Mindre enn 3% av norske elever går i private skoler. Og den forrige regjeringen etterlot seg ingen privatskolelov som ville ha betydd det totale frislipp og en kommersialisering av private skoler. Men jeg er altså opptatt av at landets kunnskapsminister, som også er landets antimobbeminister, som skal være en minister som skal stå opp for å forsvare toleranse, inkludering, norske verdier som vi alle er opptatt av. Vi skal være et inkluderende samfunn, vi skal ha respekt for at vi gjør ulike valg, og at vi er forskjellige, og at det er viktig, og at det er et viktig kjennetegn ved det norske samfunnet. Og jeg konstaterer altså at til tross for de harde ordene som falt fra kunnskapsministeren, så er det ikke kommet noen offentlig beklagelse. Mener statsministeren at det er en tilrådelig oppførsel eller opptreden av landets kunnskapsminister at hun på den måten som hun har gjort, har stemplet landets elever som går i private skoler? Statsminister Stoltenberg. Jeg prøvde å svare på det i mitt forrige svar, og det er at Kristin Halvorsen selv har understreket at hun selvsagt ikke mener at det å gå på en privatskole er noe som gjør at du blir et menneske uten empati eller følelser eller evne til å
være en del av et fellesskap. Og det sa jeg, men det gjentar jeg gjerne nå. Men det likevel slik at den loven som den forrige regjeringen la opp til, og som vi endret, hadde lett innebåret en betydelig privatisering av norsk skole, også der kommersielle interesser fikk lov til å eie skole. Og jeg tror at selv om man prøvde å ha utbyttebegrensninger, så tror jeg det litt naivt å tro at når kommersielle interesser investerer i norske skole, så vil de gjøre det av kjærlighet til norske elever. Det klart også her handlet det om avkastning på investerte penger. Andre land har prøvd det samme. De får vesentlig dårligere, i hvert fall mange av dem får dårligere resultater. Sverige et eksempel på et land som har en dårlig utvikling i skolen, blant annet samtidig med at vi har privatisert skolen.